Men en annen som skal til København, kom inn. Det er deg, Malin Jakob fra Natur og Ungdom. Vi hører hvilke utfordringer som møter miljøvernministeren i København. Hvordan ser du på hva som kan skje der? Jeg forstår at jeg ikke er redd for at ikke det ikke blir en avtale, men jeg er veldig redd for at man driver og snakker ned forventningene til København. Og det blir en litt sånn selvoppfyllende profeti. Har man ingen forventninger, så skjer det heller ingenting. Og det handler om politisk vilje. Har man lyst til å få til en avtale, så får man det til. Vi har jo hørt at det nærmest er verdens undergang hvis det ikke blir en ny avtale nå. Men nå ser det ut som du sier at ambisjonene senkes. Hva har skjedd? Det er litt det Erik var inne på i sted. Det er stor mistillit mellom fattige og rike land. Det er et problem med at fattige land sier at nå må rike land ta føringer, sier at de ønsker å kutte i egen utslipp, legge penger på bordet, men rike landene sier at U-landene også må være med. Men er det ikke da Natur og Ungdom sin jobb å riste i miljøvernministeren og si at nå må vi ha ambisjonen oppe? Jo, det kommer til å gjøre etterpå å riste litt, Erik. Men jeg tror Erik vet veldig godt hva det er vi mener. Vi må kutte 40%, vi må hjelpe U-landene til å kutte sine utslipp og hjelpe dem til å tilpasse seg klimaendringene. Hva skal du gjøre i København? I København så sitter jeg i den norske delegasjonen som Norges ungdomsrepresentant. Jeg skal representere 500 000 barn og unge, så da er det å prøve å påvirke de norske forhandlingsposisjonene. Og hvordan gjør du det? Altså, hvordan er det du klarer å påvirke toppledere? Å påvirke toppledere er et veldig godt spørsmål, men det er å ta tak i de, si nå synes jeg du skal gjøre dette og dette, og spør på en hyggelig og seriøs måte, dette synes jeg dere skal gjøre noe med. Men samtidig så er det jo, altså, som du sier, topplederne som kommer, Barack Obama kommer. Vil dere protestere? Altså, vil dere si at det gjøres alt for lite? Det tror jeg hele miljøbevegelsen i hele verden kommer til å gjøre, både når Obama er der og når alle statslederne er der til å komme til å si fra, nå må dere komme i gang. Og så utgår den avtalen som det nå bygges på, altså Kyoto-avtalen. Hvis man ikke kommer til en enighet og får en ordentlig avtale, hva vil skje da? Det er ganske skummelt å tenke på hvis vi ikke får til en avtale, for det handler litt om, da har vi ingen avtale etter 2012, og utslippene må begynne å gå ned innen 2015. Det er det forskerne sier vi må gjøre. Og det vil jo si at da kommer utslippene til å kuttes mye senere enn det er vi trenger. Så mulig vi ikke når 2-gradersmålet, det håper jeg virkelig vi gjør, men nå handler det om å få til en avtale. God tur du også. Tusen takk. Amanda, takk for at du kom hit. Han har flere ganger solgt til gull og